Hyggelig med folk som her I dag for første gang, og noen har kanskje ikke vært her på en stund, og det var veldig kjekt å se noen av dere som jeg fikk hilse på. Jeg får ikke hilse på alle ute her, men veldig flott at dere med. Og har dere ikke fått med dere det, så det jo alltid middag etter møtene, så håper dere med inn og spiser god mat. Jeg skjønte at vi skal ha det samme som vi hadde I går, og det kan jeg love, det var veldig godt. Hva var det vi kalte det til slutt? Husets luksusgryte. Det ikke dårlig. Denne søndagen og neste søndag så skal jeg tale om givertjeneste. Så jeg bare advarer dere hvis dere tenkte at dere skulle høre noe helt annet. Og noe virkelig oppbyggelig, men dette oppbyggelig, ser du. Dette oppbyggelig, og nå skremte jo Tom I vannet dere, men det jo ikke sånn jeg skal tale. Sånn som han sier. Men det er faktisk veldig viktig, det tema vi skal. Hvis du får opp bildet, Jan Arild, så takker vi deg, Jesus, for at det du som fører oss sammen I dag. Og vi takker deg, Jesus, for at grunnen til at vi kan sitte her I dag, det fordi du har gitt alt. Takk for at ikke du holdt noen ting tilbake, men du ga din egen sønn I døden for oss. Vi bare priser deg og tilber og ærer deg. Og så ber vi, Herre, om at den givergleden som I deg skal smitte over på oss, at vi skal forstå hvilken giver du faktisk I Jesu navn. Amen. Du ser, dette et viktig tema, for det tales faktisk mer I evangelien, altså I Matteus, Markus og Lukas spesielt da, ikke så mye Johannes, men de tre synoptiske evangeliene som vi sier, der tales det mer om penger og eiendom enn noe annet tema, visste du det? Cirka en tredjedel av alle versene som finnes der, det handler om tema, ikke bare direkte på penger, men som går på eiendom og sånn, fordi Jesus visste jo at dette noe som vi veldig opptatt av, og derfor har han en del å si om dette. Og så det jo sånn at pengene, de er jo en gave fra Gud, og de kan være til stor velsignelse, så lenge de brukes etter Guds vilje. Samtidig så advares vi også, vet vi I Bibelen, mot havesyke, altså det å liksom karre til seg og bare eie og eie, og det å få et usynt fokus på penger. Fordi det kan faktisk føre til avgudsdyrkelse. Det interessant at Jesus stilte faktisk opp som en motsetning. Det å ha kjærlighet til penger og kjærlighet til Gud. Og de hadde en Gud på den tiden de kalte for mammon til og med. Og Jesus advarte mot det. Og Paulus, han sier at kjærlighet til penger, det roten til alt ondt. Så det advares også. Men like fullt så trenger jo vi disse pengene. Vi gjør jo det. Vi lever I et samfunn og en verden som sånn, og vi trenger ikke bare for at vi skal kunne ha mat til oss selv, men vi trenger jo faktisk også pengene for at denne menigheten skal kunne være det som Gud vil at den skal være. Og derfor dette så viktig at vi tar fram, sånn at flest mulig mennesker skal bli frelst. Det jo det vi holder på med her I menigheten, og da trenger vi å gi for at det skal skje. Og det vi skal komme litt inn på her, både I dag og også neste gang, da. Så det kommer to, jeg skal ikke tale om det samme, men jeg må tale om det to ganger, sånn at jeg skal sikre meg om at flest mulig får hørt dette. For det jo ikke alle som her I dag. Og det noen som her nå som... Nei da, det noen som ikke noe som skulle vært, men nei, bare tuller. Det like mye til oss alle. Hvorfor dette så viktig? Skal gi dere noen knagger her. Skal gi dere syv ting. Det første punktet det lengste. Så ikke heng dere opp. Ja. Ikke ta tid og tenke at nå varer alt like lenge, for det gjør det alldeles ikke. Men det første det viktigste. Derfor det lengste. Hvorfor givertjenesten så viktig? Og talen min I dag, den egentlig bare bygd på det som Paulus skriver I 2. Korinterbrev, kapittel 8 og 9. Så jeg anbefaler dere å lese de kapitlene før dere går til sengs I kveld, I løpet av dagen. Les 2. Korinterbrev 8 og 9. Men hvorfor givertjenesten så viktig? Jo, for det første, fordi
Jesus ga sitt liv for oss, det er utgangspunktet for all givertjeneste. Og Paulus, han skriver det om Jesus, at enda han var rik, ble han fattig for deres skyld, så dere skulle bli rike på hans fattigdom. Vi er blitt rike fordi Jesus ga alt. Og den rikdom som er så stor at ingen av oss kan forestille seg fullt ut hvor stort dette er. Og det er sånn med den rikdommen som er Gud, at vi må jo få den porsjonsvis. Og derfor så har jo Guds folk både fått enorme ressurser tilgjengelig i dag, og så vil vi også motta stadig mer. For han gir, og han gir, og han gir av alle ting. Og det står også i Romerbrevet at Paulus skriver om dette, han som ikke sparte sin egen sønn, altså det største som kan gis i hele universet, det er allerede blitt gitt, for det er Guds egen sønn, som han ga i døden. Han ga den for oss alle, og hvis han da har gitt det største, kan han da gjøre noe annet enn å gi oss alle ting sammen med ham. Og det er jo fantastisk, altså hele arven, alt som finnes i Gud, er blitt vårt ved troen på Jesus. Ingen kan sitte her og si de er fattige, vi er rike. Det må vi bare løfte fram. Og Paulus, han skriver mer om dette der i 2. Korinterbrev 9. Han snakker om hvordan Gud, han gir all sin gave i rikt mål, så vi alltid og under alle forhold har nok av alt. Ja, har overflod av all god gjerning. Sånn er Gud. Han gir mer enn vi trenger. For det står skrevet, sier Paulus, han som strødde ut og ga til de fattige, hans rettferd skal alltid vare. Og hør, han gir såkorn til den som skal så. Det du har fått å gi, det har du fått fra Gud. Han gir brød til å spise, og han skal også gi såkorn, og la dere bære rikelig, og la deres rettferdighet bære rik frukt. Og da skal dere ha rikelig av alt, så dere gjerne vil gi. Er det noen her som gjerne vil gi? Da er det fordi Herrens ånd rører i hjertet ditt, og så skal takken stige opp til Gud når vi overbringer gaven, skriver Paulus. Og David, han sier det, at jorden og alt som fyller den, hører Herren til. Hvis du trodde liksom du eide gården din, og den hører Herren til. Ja, det er Herrens i utgangspunktet. Og verden og de som bor der, er hans. Så når vi gir, så gir vi bare tilbake til Gud det som tilhører ham. Og i 1. Krønikebok 29, så står det sånn, når David, når han liksom hadde samlet inn der på slutten av sitt liv for å forberede byggingen av tempelet, så hadde de jo fått inn enorme midler, og så skulle jo sønnen Salomo stå for selve byggingen, men David hadde organisert alt. Og så spør David, skulle vi være i stand til å gi slike frivillige gaver? Nei, alt kommer fra deg. Det vi gir kommer fra din hånd, sånn sant til Gud. Og det må vi være bevisst. Og vi som er foreldre, vi vet jo alt om dette. Gjør vi ikke det? Alt barna våre gir, kommer fra vår hånd. Er dere med? Hilde og jeg, da barna våre var små, og vi skulle for eksempel ha sted å kjøpe julegaver, så var det jo sånn at så fikk barna, de fikk utdelt en pengesum. Fra hvem? Fra meg? Fra Hilde? Så skulle jeg være med barna, så skulle vi kjøpe gaver til Hilde, og barna kjøpte gaver til Hilde. Hvem hadde betalt? Det var Hilde. De var med Hilde og kjøpte gaver til meg. Hvem hadde betalt? Det var jeg. For jeg hadde gitt dem alt de skulle ha. Er det ikke sånn det? Sånn er Gud. Og kunne brukt mange eksempler, og dere har sikkert også vært ute for det. Hadde jeg vært ute for de der godterirøverne. Dere som er småbarnsforeldre, kjøper dere fortsatt godteri til barna på lørdagen? Det gjorde vi også. Vi kjøper faktisk fortsatt godteri. Men da barna var mindre, de fikk en godtepose. Jeg hadde betalt. Jeg hadde kjøpt den. Jeg hadde vært i butikken. Jeg hadde gitt i den godteposen. Og så sitter de der og spiser. Men hvis jeg spurte, kan jeg få en sjokolade? Så bare kneger de den under. Er det ikke sånn?
Og noen ganger vi kan le av barna, men vi voksne, vi filler med mange ganger ikke mye bedre når vi snakker inn I det perspektivet vi gjør her I dag. Folkens, alt vi har, alt vi eier har vi fått av Gud, og derfor så var også Jesus, han var opptatt av å lære disiplene å gi. For han var jo selv den største giveren, for ingen, for han ga alt. Og ingen kan jo gi mer enn alt, enten det alt, eller så det ikke alt. Men han ga alt, står det. Han ga til og med sitt eget liv, og så har han gitt oss del I alle disse rikdommene som tilhører hans far, som jeg sa, for vi ektefødte, sønner og døtre av Gud, så vi medarvinger til alt det Jesus eier. Og derfor når Jesus også sendte disiplene ut for å tjene I hans navn, så sa han at de skulle både helbrede syke og vekke opp døde og gjøre alt det der. Men så sier han, gi som gave det dere fikk som gave. De kunne ikke si, dette har jeg jobbet meg gjennom, jeg I den sosialdemokratiske ånden, jeg som har bygget opp dette samfunnet etter krigen, og vi kan slås på brystet, og vi kan si, vi det beste land I verden å bo I. Det fordi Gud har gitt det. Det hverken sosialdemokrati eller høyrebølgen eller hva du måtte kalle det som gjør at vi overflodige, det ikke engang olja. Ved Guds nåde har vi fått. Og en av testene som avslører om en predikant virkelig utsendt fra Gud og Jesus, det om han gir eller om han tar. Flere steder I verden I dag, heldigvis ikke det så vanlig I vårt land, men flere steder I verden I dag, så det forkynnere som beriker seg på de fattiges bekostning. Og jeg har vært et sted I områder der de fattige de kommer til møtene, og de gir nesten alt de har. De kan gi en hel månedslønn, 2 og 3 månedslønner, og de går fattige hjem, og de har ikke mat igjen I huset, og predikanten tar med seg pengene og flyr på første klasse, og kommer rullende inn der I de beste bilene, og lever et liv I luksus, mens de som gir lever I fattigdom. Jeg bare sier det rett ut, det der djevelskap. En sånn predikant, han kan forkynne akkurat hva han vil for meg. Men lever han på en sånn måte, så det motsatte av det Jesus har lært oss. Fordi Jesus en giver, og hans hånd utstrakt I verden som en giverhånd. Og han gir alt av nåde, for nåde det jo gratis. Og Jesu sanne disipler, Jesus sanne forkynnere, vil jo også være preget av hans sinnelag. Og derfor, for en Jesu disippel så handler det ikke om hvor mye kan jeg tjene, men hvor mye kan jeg gi? Hvor mye kan jeg utøse av det som den levende Gud har utøst I mitt liv? Jesus, han minner oss denne dagen om, hvem har vi fått det fra? Hvem jeg som skulle holde tilbake det som kommer fra Guds egen hånd? Hvem jeg som skulle gjøre det? Hele Bibelen gjennomsyret av dette med å gi. Levittene, la meg ta et kort eksempel med det før vi går videre til neste punkt. Levittene I det gamle testamentet, de som hadde prestetjeneste og tempeltjenesten og sto for ansvar for gudstjenestene og dette med givertjenesten og sånt også, de skulle jo motta 1/10 fra hver av de andre stammene. Og vær med på en interessant tanke her nå. Det var 12 stammer I Israel. Så da levittene mottok 1/10 fra hver av de andre stammene, så hadde de da 11 deler. De hadde 11 deler, mens de andre stammene hadde 9 deler hver igjen. Så de hadde fått I overflod. Og derfor forventet Gud også at levittene skulle gi. Så de ga sin 1/10. Det ble jo da 1,1. Så da hadde de 9,9 deler igjen. De hadde 0,9, nesten en hel del mer igjen enn de andre stammene. Gikk det for kjapt I hodene? Det henger med. Poenget, etter at de også hadde gitt sin 1/10, så hadde de fortsatt overflod. De hadde mer enn de andre. For det var de som var satt inn I tjenesten. Og sånn det I dag. Når Gud gir oss, og han ber om at vi skal gi, så har vi likevel overflod. Vi har mer igjen. Herren gir,
alltid i overflod. Det er utgangspunktet for all givertjeneste. For det andre, hvorfor er givertjenesten viktig? Fordi den er en gudstjeneste. Den er en gudstjeneste, det ord som Tommy brukte her. Nå tar jeg skjorta igjen. Jeg kan si hva dere vil, selv om kanskje Hilde tar meg etterpå, men det går bra. Vi er gode venner. Det er en gudstjeneste. I 2. Korinther 9, det står det, for denne tjenesten, altså givertjenesten, er en gudstjeneste, så når vi gir, så er vi med å ære hans navn. Om du gir til en fattig eller hvem det er, men du gir, fordi Jesus har bedt deg om å gi, så ærer du den levende Gud. Tenk det, dette er en gudstjeneste. Og så skriver Paulus, det er ikke bare en hjelp for de hellige deres nød, den skaper også en overflod av takk til Gud. Når dere trofast har fullført tjenesten, vil de prise Gud, fordi dere var lydige og bekjente dere til Kristi evangelium, og helhjertet delte ut med dem alle. Gud blir æret. Han blir virkelig løftet opp gjennom vår givertjeneste. Kunne sagt mye om det. For det tredje, så gir vi også. Fordi mennesker trenger vår hjelp. Det er faktisk noen i dag, de trenger hjelp. Og Paulus, når han skriver der i 2. Korinterbrev 8 og 9, så handler faktisk det om en innsamlingsaksjon som han hadde blant menighetene ute i Hedningeland til de hellige, altså til menigheten i Jerusalem. Og så kan man spørre da, interessant, og hvorfor trengte menigheten i Jerusalem hjelp? Vel, kanskje fordi de hadde gitt alt. Hvis vi leser Apostelens gjerninger 2, det var faktisk noen der som ga alt de hadde. Og det er ikke sånn. Nå sitter sikkert noen og venter på, hvorfor snakker han ikke om at det er velsignelse i dette? Bare vent. Men det kommer noe først. Menigheten i Jerusalem, de trengte hjelp. Kanskje noen hadde gitt alt, og så trengte de hjelp. Og sånn er det i dag. Mennesker trenger vår hjelp. Menighetene trenger hjelp. Derfor er det vi gir. Og det å gi, det handler ikke først og fremst om at jeg skal gi for å bli rik, at jeg skal gi for å bli velsignet, at jeg skal gi for at jeg skal få flere penger igjen. Hvis du har en sånn tanke, så er det feil. For hovedtanken er, det er noen som trenger hjelp. Og da kan det være, hvis jeg gir, så er det ikke sikkert jeg kan kjøpe akkurat den møbelen. Kanskje jeg må vente litt før jeg kan kjøpe akkurat den bilen. Kanskje jeg må vente før det er andre ting som jeg må kjøpe fordi jeg er kjent med drevet til å gi. Skjønner du? Den tanken, den filosofien må vi få inn. Og mennesker kan til og med bli frelst gjennom våre gaver. Vi kan ikke kjøpe frelsen, men gjennom gavene kan det legges til rette for at mennesker kommer til tro på Jesus. For det fjerde, vi givertjenesten er viktig fordi Gud er rettferdig. Det ligger i Guds vesen å være rettferdig. Han er genuint opptatt av å oppfylle sitt likhetsprinsipp i en verden som lider av urettferdighet og ulikhet. Gud vil ha likhet. Paulus skriver, det er jo ikke meningen at andre skal få hjelp, og dere har det trangt. Men det skal være likhet. Denne gangen har dere overflod og kan hjelpe dem som lider nød. En annen gang har de overflod og kan hjelpe dere når dere lider nød. Da blir det likhet. Slik står det skrevet, den som fikk mye hadde ingen overflod, og den som fikk lite led ingen nød. Det er en skam i en menighet hvis mennesker må legge seg sultne, hvis mennesker ikke har mulighet til å kjøpe klær og mat og de nødvendige tingene de trenger til. Det er en skam for en menighet. Og derfor er det må være likhet, og vi kan ikke lukke øynene for hverandre, men vi må se
For midt iblant oss så er det mennesker som av og til vil trenge hjelp. Og jeg vet også, for oss nordmenn, så er det er nesten en fremmed tanke å tenke at vi skulle bli virkelig avhengig av noen, at noen skulle ta innsamlingsaksjoner et annet sted i verden og sende til oss. Vi tenker, det er helt fjernt for oss. I hvert fall sånne som meg, som er vokst opp i det vi kaller dessertgenerasjonen. Ikke sant? Vi som var barn av krigsbarna og fremover, jeg har jo aldri hatt noe nød, jeg har aldri sett noe nød. Bare surfa gjennom livet sånn på denne måten, jeg har det. Bare sier det som det er, og jeg vet at dere kjenner dere igjen. Og det kan virke fremmed for oss å tenke, når Paulus skriver, denne gangen, så er det de som trenger hjelp, og dere kan hjelpe. Men vær forberedt på det. Det kan også skje ting i vårt land som gjør at plutselig blir vi de som må stå litt sånn med lua i hånda. Det kan skje. Jeg profeterer ikke om det, jeg håper ikke det skal skje, men det kan skje. Og vi ser eksempler på det i Bibelen. Nebukadneser, han var jo den mektigste og rikeste kongen på den tiden i det babylonske riket. Enormt, han hadde jo oversikt og kontroll på alle landene i området der, og det var jo han også som bortførte deler av Israels folk til Babylon. Kan lese masse om dette i Gamle Testamentet. Men så står det i Daniels bok. En dag, han gikk oppe på taket der, på palasset sitt, og så så han utover. Kanskje han så de hengende hagene der også som Babylon hadde blitt kjent for. Men en luksus uten sidestykke, og historikere sier de hadde til og med vannklosetter. Et rørsystem som gjorde at de hadde vann inn i toalettsystemene. Tenk det, på den tiden vi snakker om 500-tallet før Kristus. Men i alle fall, han gikk oppe på toppen av palasset, og så står han der og så ser han, alt dette har jeg bygd opp med min hånd. Det er mitt. Det er jeg som har bygd det. Det er min kunnskap. Det er min makt. Og så kommer en stemme fra himmelen, og så taler han til rette, og neste dag, så er han flyktning. Neglene, de grodde ut som ørnefjær, håret det ble langt. Han så ut som en pysling og ble fjernet og avsatt på et døgn. Vi må aldri bli stolte. I dag skal vi takke for at vi faktisk har mulighet til å hjelpe. Og kommer den dagen at vi trenger hjelp, så skal vi takke Herren for at det da vil være andre som har mulighet til å hjelpe oss. For det femte, giverglede. Givertjeneste, mener jeg. Det styrker fellesskapet. For når vi hjelper mennesker, så vil det skje noe i forholdet mellom giveren og mottakeren. Omsorg og takk vil møte hverandre. Kjærlighet avler kjærlighet. Og det fører jo til at fellesskapet blir styrka. Så skriver Paulus, de som mottar gaven, de vil be for dere, og lengte etter dere, fordi Gud har gitt dere denne overveldende nåden. Kan du se? Giveren og mottakeren, vi smelter sammen. Vi er en enhet. Det blir styrke for menigheten. Og jeg kan bare tenke meg, tenk hvordan det må ha vært i de første menighetene, og for eksempel i Jerusalem, som kanskje er de som har tatt dette ut i den mest ekstreme form, i hvert fall som vi leser i Bibelen. Tenk hva dette må ha gjort med mennesker. Tenk det. Det står det, ingen mangler noe som helst. Og på den tiden, da kan jeg love deg, da var det mange som manglet noe. Det var mange som var fattige. Det var mange som ikke hadde mat. Men i menigheten, de manglet ingenting. For de så hverandre. For det sjette, så er det sånn at ikke spør hvorfor det bildet er hvitt og ikke rødt, for jeg fikk ikke, det var noe som skar seg der, jeg fikk det ikke til. Sønnen min Martin, som akkurat nok kom inn, han er på meg hver gang og sier, pappa, du er elendig til å lave PowerPoint, så du må gå på kurs, så jeg skal love å gjøre det. For jeg ser at det er mange som kan dette bedre, og lave litt sånn stilige bilder. Men teksten er riktig. Så vi kommer tilbake til det røde etterpå, hvis dere satt og tenkte på det. Men
givertjeneste. Det skaper begeistring og overflod. Du ser, under innsamlingen av midlene som de hadde til tabernaklet, det er teltet, vet du, som de reiste opp i ørkenen, fantastisk flott telt med kunstverk og greier, de samlet inn enormt med midler. Og så står det der i 2. Mosebok 35 og litt i 36 også, men det står at alle som kjente seg drevet til det og hadde en villig ånd, de kom i gaven. Ingen ble tvunget til det, men de kjente seg drevet til det. De kjente noe. Det var en villig ånd. Og det står at rett etterpå der også, det står at de bar det fram som frivillige offergaver. Men så skjedde det spesielle. De var så gira. Vet du noe? De var så gira. Vi skal virkelig lave et flott byggverk her. Herren har bedt oss om det, og han trenger sånn og sånn og sånn. Han har vært veldig detaljert, og du kan lese der. Alt det de skulle samle sammen av de fineste edelstener og fineste stoff og byggmateriale og alt dette her. Og folket, de ga, og de ga, de var så begeistret at de ga, og de ga. Til slutt så måtte det sies, så kommer lederne som tok imot dette, Bezalel og disse her, som hadde fått i oppgave å lave tabernaklet, så kommer de og sier til Moses, folket kommer med mer enn det som er nødvendig for å utføre det arbeidet Herren har pålagt oss. Og hør, da ga Moses beskjed om at det skulle ropes ut i leiren, ingen, hverken mann eller kvinne, skal legge mer arbeid i offergaven til helligdommen. Slik ble folket stanset i å komme med mer. Og det de hadde gitt var nok til å få arbeidet gjort. Ja, mer enn nok. Tenk hvis det må stå en her i gang. Jeg er en annen som bare må si, hold on, stopp, stopp, nå må dere slutte å gi. For nå trenger vi ikke mer. Må vi vente litt? Må vi ta noe til neste år? Året der, men vent, det er for mye. Har du vært på et sånt møte noen gang? Ja, det må jeg innrømme. Jeg har enda ikke vært på et sånt møte. Ikke noe sted i verden. Men det er gøy det måtte ha vært. Hæ? Men skjønner du? Når Guds ånd, for du ser det som jeg snakker om her i dag. Et menneske som er fylt med Guds ånd. Ja da, vi kan snakke om tungetale, vi skal snakke om forbønn for syke, vi kan stå med hendene oppe når vi priser, det er fordi Herrens ånd driver oss. Men dette også, som jeg sa, det er en del av gudstjenesten. Og når den hellige ånd virkelig får tak i oss, og vi virkelig gir den hellige ånd rom i livene til å komme fram med alt han har, så vil det også forløse en sånn begeistring. Og det vil forløse da overflod hos dem som skal ta imot. Og i menigheten her, hverken jeg eller andre, vi kvier oss litt sånn også, for å tale om givertjeneste, kollektal, for vi vil ikke at folk skal oppleve det som et mas. Men jeg ønsker bare at det skal være den begeistringen. Og vi trenger midler, folkens. Vi har innsatt nye folk i stillinger nå. Det har vi. Men jeg skulle ønske at de stillingene var større. Den satsingen vi har inn blant barn og unge, jeg skulle ønske vi kunne ha enda større stillinger. Enda flere som er engasjert. Hvis dere hadde kommet her, jeg har gleden av å være her nesten hver fredag. Nå på fredag så var jeg opptatt før, men jeg kom her i tidtida på kvelden, og det syder her. Syder, først har vi face to face, og noen av de fadderne, de er jo her helt til klokka 10. Og ungdomsmøte også, kommer folk her. Syder, kommer inn i kaféen, det er fantastisk, det er liv. Det rører folk som løper litt frem og tilbake, og noen sitter og spiller. Men det er jo dette vi vil ha. Vi vil at dette bygget skal slites ned. Vi vil at det skal bli brukt. Og derfor skal vi investere noen millioner nå på å få det for oppjustert. Men det kommer til å slites igjen. Det er ikke et utstillingsvindu. Men det er et sted der de verdifulle menneskene skal møte Jesus. Og derfor, ja, trenger vi at flere kobler på givertjenesten? Ja, trenger vi at kanskje noen øker givertjenesten? Ja, visst gjør vi det. Jeg håper nå at dette treffer deg, ikke fordi jeg skal liksom komme og se folk dypt inn i øya. Ja, noe mener jeg har en sånn magisk effekt da, hvis jeg stirrer inn i øya og sier, du, jeg har en viktig sak jeg må drøfte med deg. Ikke sant? Det er jo nesten å være manipulerende, vet du.
Jeg kommer ikke til å gjøre det. Jeg vil bare at det skal ta tak i deg. Slipp Herrens ånd til å forstå. Det er en nød, og det gjelder, nå nevner jeg dette med barn og ungdom, men vi har mange andre områder også. Trenger vi ansette flere folk i årene som kommer? Ja, det gjør vi. Vi gjør det. Men også med andre ting som vi skal gjøre sammen. Vi trenger midler, og derfor er utfordringen også i dag. Hvem vil være med? Og så, hvis dere trodde at jeg hadde glemt det, det har jeg ikke. For det er helt sant. Men det er faktisk ikke det første. Men den som gir, han vil motta velsignelser. For dette er jo et av de virkelige prinsippene i Guds ord. Det er at et av disse prinsippene er at du høster det du sår. Hvis ikke du sår, kan du være sikker på. Høster ingenting. Hvis ikke du tar den der poteta di og setter den i jorda, så dør han. Bare råtner vekk. Men setter du den i jorda, kan du komme både 15 og 16 år. 17. Jeg har vært med å dyrke poteter i mange år. Ikke de siste årene, men jeg har gjort det veldig mye da jeg var barn. Sett det der, og så videre. Hvis ikke vi sår, så høster vi heller ikke. Og det er jo sånn, bare den som sår vil høste. Vi kan også snu på det, at den som da heller ikke vil så, eller den som ikke vil så, rettere sagt, får jo heller ikke høste. Sånn er det. Og Paulus, han sier det rett ut, den som sår sparsomt, skal høste sparsomt. Og den som sår med velsignelse, skal høste med velsignelse. Og jeg kan ikke si, ja, hvordan velsignelse vil du høste? Det kan være på mange forskjellige områder. Hender det av og til at Gud lar oss høste økonomi av det vi sår? Ja, mange ganger, det har jeg opplevd da. Husker Hilde og jeg en gang, mens vi var misjonære i Brasil, var en familie. De holdt på å miste huset sitt, hvis ikke de betalte et spesielt avdrag. Og det som de skyldte, det var akkurat det som tilsvarte vår månedslønn. Men vi kjente det, vi bar sammen, og vi var helt sikre på at de kan ikke miste huset, så vi ga, men det var det vi hadde. Men samme dag som vi hadde gitt den summen, så gikk vi ned, dette var på 90-tallet, så da var det brev, og vi hadde ikke mail eller noen sånne ting, så da tok det lang tid med å få post ut der, ofte et par uker. Men et av brevene som lå i postkassa vår, i postboksen vår, der nede i byen vi bodde, det var fra en dame i Norge. Hun skrev et brev, en som vi hadde kontakt med, skrev et brev og fortalt sånn og sånn, og så i slutten så skrev hun, og så har jeg overført kroner, sånn og sånn, til kontoen deres. Så det var faktisk akkurat det beløpet, helt det beløpet som vi regnet ut fra kursen. Det var det beløpet som vi hadde gitt samme dagen. Hun hadde gjort dette 14 dager før. Det kunne jo ikke vi vite. Men den dagen vi leste det, var da vi ga. Det var da Herren talte til oss. Sånn kan det også skje. Jeg sier ikke at det skjer hver gang. Jeg bare sier at det kan også skje, for velsignelsene kan være på forskjellige måter. Men Jesus var tydelig. Han sa, hvis ikke hvetekornet faller i jorden og dør, så blir det bare det ene kornet. Men hvis det dør, bærer det rik frukt. Og så må jeg si en ting som er veldig viktig for meg å løfte fram, for her er det mye sammenblanding, også i vårt land i dag, når det gjelder det å gi og dette med velsignelser. Jeg hører av og til også på noen av de kristne TV-kanalene som vi kan se, at de blander sammen disse tingene som jeg nå skal advare mot, fordi vi må skille mellom de velsignelsene Gud gir og det at vi tror hvis vi betaler noe der, så vil Gud gi spesielle velsignelser. For eksempel, du mottar ikke den hellige ånd og hans gaver noe mer fordi du gir en god summe penger. Simon, han som hadde vært trollmann og tok imot Jesus opp i Samaria, kan lese om det i Apostlenes gjerninger 8, han prøvde, han så hva som skjedde med de menneskene som Peter og Johannes la hendene på, da de ba for dem, de ble fylt med ånden, og de talte i tunger, og masse sånne synlige tegn. Han ville kjøpe det for penger, men han ble irettesatt. For det er en gave. Fyll den i den hellige ånd. Det er bare en gave. Det samme gjelder en helbredelse, din sønn eller din datter eller din far eller du selv. Du har ikke større sjans for å bli helbredet om du gir masse penger. Jeg sier det sånn.
Og jeg sitter og sett på programmer også. Folk er forvirret, og de sier, jeg sår inn 5000 for min datters helbredelse, jeg sår inn 10000 for min datters helbredelse, og noen av predikantene andre, de oppmuntrer til det. Jeg tar avstand fra det, ikke la deg lure. For ved Herrens nåde blir vi helbredet. Det er ikke en velsignelse som følger det du gir. Vi må skjelne tingene. Det samme med tilgivelsen og frelsen i Kristus. Sånn sett, for å sette det på spissen, du kan leve hele livet her, om du vil. Uten å gi krone til menigheten og bli frelst. Kan du det? Visst kan du det. Det er nåde, tilgivelsen. Det er Jesus som har dødd. Vi kan ikke betale en krone for det. Eller om det så var 1 million. Det har vært mye mer. Vi har ikke nok penger. Ingen kan løskjøpe en synder. Det var bare Jesu blod. Det lytløse blodet, det plettfrie blodet. Så velsignelsene, de kommer. Men ikke tro at sånne ting er knyttet til det du gir. Og så, mot slutten her. Hvor mye skal vi gi? Jeg skal ta det. Ikke bruke så mye tid på det. Hvor mye skal vi gi? I Bibelen, sånn som jeg forstår det, så er det 3 nivåer av givertjeneste. Det ene nivået, det er det som vi ofte kaller tienden. Og tienden, det betyr jo da ikke sånn at du gir 10% av det du får inn. Og det er et veldig godt prinsipp, og det ønsker vi at alt Guds folk skal komme inn i. Og det med tiende, det trenger heller ikke at vi skal binde til å tenke at det skal være de 10%, men jeg pleier å si, tienden er minst 10% av inntekten, av det du får. Får du en arv, får du en gave, tren barna dine også på dette. Lær de å sette tilbake. Husker vi gjorde det da de var små, om du kunne bare ta 10 pengestykker. Ta 1 til side. Det er enkelt å se. Og jeg husker til og med Martin sa, det var jo 1 av 10, det er jo alt for lite. Du ser jo, det meste er jo igjen. Og derfor så må jo den enkelte vurdere, altså vi har en frihet. Det med tienden er ikke en lov i den nye pakt. Ikke det hele tatt. Og derfor så må vi heller ikke begrense oss til å tenke at, ja, men hvis jeg gir tienden, så kan jeg sløse som jeg vil med resten av pengene. For i det nye testamentet så hører jo alt Jesus til, som jeg har prøvd å si her i dag. Men tienden, det å komme inn i en sånn, har du allerede begynt å gi tienden 10%, kanskje noen allerede gir 15%, kanskje du kan øke litt. Kanskje noen kan begynne å gi 20%. Mange har ikke noen problemer med, du har ikke merket forskjell. Du har hatt mat på bordet, du kunne fortsatt reist på ferien din, kunne reist på hytta di. Vi merker ikke så stor forskjell, men vi kan gjøre en stor forskjell innenfor menigheten. Tenk, spør Herren om det er noe som du skal øke i det. For det som har med tienden å gjøre, det var det jeg skulle si, det første nivået, det tror jeg er for alt Guds folk. Vi er alle kalt til å være med i en givertjeneste. Og da er det et godt prinsipp, det som Guds ord løfter fram. Vi er ikke bunnet det ved lov, men velsignelsene som er knyttet til det når vi leser i Gamle Testamentet, det tror jeg fortsatt gjelder. Prøv meg, sier Herren. Og så er det et annet nivå, det gjelder ikke alle, men noen i Romerne 12, så skriver faktisk Paulus om at det å gi, det er også en spesiell nådegave, akkurat som andre kan ha nådegave til helbredelse, de kan finnes en haug med nådegaver i Bibelen, sånn er det også noen som får en spesiell åndelig utrustning til å gi, og da snakker vi om noe som går langt ut over tienden, men man snakker om noe som kanskje noen opplever de skal gi halvparten av det de tjener. Noen rike folk, de har faktisk opplevd at de skal beholde 10% selv, og så gir de 90% til menigheten. De snur opp ned på det. Alle mulige slags greier. Poenget er, når mennesker blir fylt med Guds ånd på en sånn måte, og får den utrustningen, så forløser det også dette som en nådegave. Og jeg har hatt folk på mitt kontor som har sagt, du må be om meg at jeg skal få tunge taler. Jeg skal få helbredelsens gave. Men velkommen hvis noen vil ha givertjenestens gave. Det var faktisk en som kom i gang, og ba om det, så jeg har bedt deg i gang om det. Men ikke så ofte. Men hvis du oppdager dette,
så får du tjene Herren med glede I det. Og det trenger ikke være en som rik, for Gud ser ikke på antall kroner, han ser jo på hvor stor del av det du gir, av din eiendom. En som gir 500 kroner, kan gi, hans gave kan være mye større enn en som gir 10.000. Hvis han som gir 10.000 har en inntekt på 100.000, og han som gir 500 bare har noen få tusen, Herren ser hjertet. Og derfor kunne Jesus også si, den enka var jo ingenting, men noe av alt du hadde. Og det faktisk også det tredje nivået. Og det ikke så mange som kommer inn I det, men det noen få. Og være åpen for at det også kan skje. Men det ofte mennesker som ikke har en egen familie og sånt, men har møtt noen som faktisk har gitt alt. Møtte det, husker vi var hjemme hos Jens Christian og Mona for noen år tilbake, og da var det en amerikaner. Kommer ikke, I farten ikke på navnet hans. Men han skulle være misjonær. Han hadde vært medeier I 5 radiostasjoner, kom fra en veldig rik familie. Og så kommer Herren, og så bare taler han til ham, så sier han, selg alt du eier og gi det til de fattige, og reis som misjonær. Vi kunne I hvert fall tenkt han kunne sagt, selg det du eier, og så tar du penger, og så kan du drive en misjonsvirksomhet. Men han skulle gi det vekk. Og så reiste han ut noen ting til Ukraina, han fortsatt der. Ingenting. Herren kan også drive mennesker inn I det. Og helt til slutt, alle som tilhører Guds rike, de kalt til å gi, og som jeg sa, også levittene, også I dag vi som mottar gaver, vi også kalt til å gi på samme måte som alle andre. Og de fattige, og jeg vet jeg har brukt det eksempelet før, for jeg opplevde den første tiden vi jobbet I Brasil, at jeg måtte si, jeg husker jeg sa til folk, jeg kan jo ikke forvente at disse fattige her skal gi. Det jo de som trenger hjelp. Jeg var hjemme hos de, og noen av de, det var på sånt nivå, de bare hadde jordgolf, eide, så å si, ingenting. Men så var det en brasiliansk pastor som kjente dette bedre, han sa, Geir, hvorfor skal du frata den fattige gleden og velsignelsen med å være med å gi? Hvem du som skal hindre det? I Guds ord, så legges det opp til, alle kan være med og gi. Og så tror jeg, dette skal jeg snakke litt mer om neste gang, det som vi kommer inn på slutten her, men jeg tror, det som din hovedgave, hvis folk spør meg, og jeg kan ikke liksom ta Bibelen og si at det en liste sånn, det sånn og sånn og sånn og sånn, og du skal gi der og ikke der, det kan jeg ikke. Fordi, for det første så forvalter du dine penger med full frihet. Du bestemmer hvor mye du vil gi, hvem du vil gi til. Ingen kan tvinge deg til det. Og dette Bibelen tydelig på. Og det sa Peter og Ananias og Safira, de hadde ikke trengt å gi hele pengesummen til menigheten. De løy om det, men de hadde ikke trengt, de bestemte selv over pengene. Og Paulus han sier, enhver skal sette til side så mye som han kan. Så du bestemmer over dine penger, men spør du meg, og sånn som vi organisert I menigheten I dag, så tenker jeg det naturlig at vi som tilhører en lokal menighet, at vår hovedgave skal gå til den menigheten, og dere har lyst til å utfordre dere til. At du lar det som vi kaller din tiende, la den gå til Philadelphia. Så kan du gi andre steder også, du kan mange steder, men jeg har lyst til å oppfordre alle som medlemmer her til å begynne å gjøre det, hvis ikke du gjør det. Omorganiser litt. Sånn at, for det utifra her vi jobber. Det utifra her vi tjener Herren. Så det sier jeg bare på en vild måte, det ikke som noe pålegg. Og jeg kommer aldri til å, jeg ser ikke hvem som gir engang, dette bare Anita som har oversikt over. Jeg vet ikke. Jeg bare sier det som en, sånn forstår jeg Guds ord, at vi skal legge dette fram I menigheten. Ok, dette var del 1. Så neste gang skal vi ta det videre, men da skal vi bare løfte dette fram på en positiv måte. Det noen som kjenner seg fordømt nå? Jeg håper ikke det. For det eneste jeg ønsker, Trond, kan ikke dere komme fram? Skal vi gå inn I bønn her?
Jeg håper dere har forstått det. Jeg ønsker bare å dele det som jeg tror. Jeg tror det er Herrens hjerte. Jeg tror det er Herrens hjerte vi kommer litt i kontakt med. Jeg har ikke med det jeg sier å gjøre, men jeg kjenner det er Herrens hjerte. Han er giveren. Og når vi kommer i kontakt med giveren, så blir det en sånn velsignelse, det blir en sånn glede, det blir et sånt løft i det å gi. Og så er det sånn, det siste som jeg kommer inn på er dette med å ha fokus litt på lokalmenigheten, for vi trenger et sted å høre til. Og jeg har utfordret litt før, jeg talte tidligere i sommer her, og jeg kalte det for kirkehoppere og kirkeshoppere. For det er lett i dag, det finnes så mange steder, og vi kan sette oss inn på TV-kanalen og hvor som helst. Men jeg tror, alle dere som er her, dere trenger en lokalmenighet, og hvis du opplever at kanskje Philadelphia kan være et godt sted for deg, så er du hjertelig velkommen. Skal vi finne plass for deg her? Hvis du opplever at det er en annen menighet, Gud velsigne deg. Poenget er bare at du trenger et sted. Trenger et sted. Det er ikke bare du sitter foran en TV og skifter en kanal, men noen du kan se i øya, noen du kan ta på. Et sted der ikke bare du skrur av hvis ikke du liker det du hører. Som jeg har sagt, når dere først er kommet her, så er dere nødt til å høre på alt jeg sier. Det er ikke så mange som tør å gå. Så jeg har dere i min hulhånd. Men jeg tror du vil oppleve det godt. Vær en del. Og trenger du hjelp? Så er vi jo her.